Jeg tenkte jeg skulle bare gå gjennom omleggen. Jeg har sendt en sånn løsningsskisse som noen syns ikke hjalp, og noen syns at det var i hvert fall snilt gjort, men fortsatt forvirra. Og det er klart det er uvant med et skjema som kaller opp seg sjøl. Og man må bare jobbe så mye med at man blir vant til det. Men jeg skal i hvert fall prøve, og jeg har jo en helt ferdig løsning, men jeg skal starte fra scratch og prøve å komme til en ferdig løsning. Så skriptet mitt starter med bare en definisjon av noen spørsmål. Og som mange av dere gjorde, så brukte dere trikset for å få den til å starte på 1, fordi at det er kjekt og greit med spørsmål 1 istedenfor spørsmål 0 og sånn. Men det er ikke så nøye. Men det var i hvert fall bare for å få det greit. Og så liker jeg mine skript. Hvis jeg driver og skriver ting ut, så sier jeg fra at jeg har en variabel som slår det av og på, sånn at jeg kan fjerne det. Men akkurat nå har jeg debug true, så jeg kan bruke den variabelen der for å bestemme om ting skal gå til skjerm eller ei. Og så kan vi hoppe over 12 til 14, for det kan vi ta senere. Ja, så litt HTML-kode her, bla bla bla, og så hopper jeg tilbake til POP. Det første jeg sier, det er at hvis jeg ikke vet noe, altså hvis jeg første gang jeg viser skriptet og jeg ikke vet noe som helst, så er det alltid steg 1. I tillegg så syns jeg det er greit å vite hvor mange spørsmål jeg har. Ikke sant? Istedenfor at jeg har ordet, så bruker jeg bare count-funksjonen. Noen av dere har funnet den, andre har ikke funnet den. Det er ikke kjempeviktig for denne omleggingen her, men det gjør det litt enklere. Linje 29 der syns jeg er en veldig grei måte å gjøre det på. For det vi må finne ut, det er det her første gangen skriptet vises, eller er det et av de seinere gangene hvor det har blitt sendt inn? Så å sende inn på engelsk heter submit. Det er jo derfor den der knappen heter type submit. Så jeg har en variabel som er sann eller usann. Og det som jeg okay. Hvordan skal dere bestemme om skjemaet er sendt inn? Det er et litt tilfeldig valg, men det må være et eller annet som sendes inn med skjema. Noen bruker om man har trykka på den submit-knappen som har et navn, f.eks. knapp. Og hvis den er satt, så bruker du den. Men siden det her steget er så sentralt i vårt, så valgte jeg å bruke den. Så lenge jeg har tilgang til Så lenge jeg har et steg som er satt, så vet jeg at skjemaet er sendt inn. Og grunnen til at jeg gjør det her, det er for å slippe å sjekke mange ganger nedover koden. If is set, get step. If is Altså, hallo. Trekk ut den tingen. Så på linje 29 der så finner jeg ut er skjemaet sendt inn eller ei. Så jeg prøver på å sette opp sånn så koden min skal bli enklere etterpå. Og så kommer da fra linje 31 til 38. Der kommer det som gjør at du går til neste steg eller ei. Så hvis skjemaet er sendt inn, så har jeg en knapp som heter 'next'. Det var det mange av dere som hadde òg, ikke sant? Så hvis 'next' er satt, da er steget mitt det forrige steget pluss 1. Ikke så veldig overraskende. Og så har jeg en tilbakeknapp. Det ba jeg ikke overliggende om, men jeg har en tilbakeknapp, så hvis det ikke var 'next', så går jeg tilbake. Men egentlig så er det altså bare linje 32 her oppe. Hvis det er sendt inn, så Og den er trykk på neste-knappen, så øker jeg steget med 1. Og det her er så fint at på linje 26 så sier jeg at OK, som standard så er det steg 1. Men hvis skjemaet er sendt inn, så henter jeg ut den forrige verdien. Og så er det selvfølgelig da bare og passe på at den der verdien faktisk blir sendt videre. Og den lille kodebiten sendte jeg faktisk på e-postlista, hvordan du bare kunne lagre det som en hidden. Så vi skal scrolle ja. Her har vi vel den. På linje 47. La oss bare stoppe der et øyeblikk. Ikke bry dere om de der ind 1 og ind 2.
Men det står bare for innrykk. Ikke sant? Indentation på engelsk. I stedet for å ha tab, så kan jeg styre selv hva det er. Det er bare noe som jeg gjør av og til. Men uansett, for å ta vare på steget, så har vi en input av type hidden. Og den name er steg, og id-en er steg, eller step da. Og verdien er step. Så første gang du viser det her, så er den 1. Neste gang du viser det her, så er det forrige verdi pluss 1. Og det er hele magien. Resten er innpakning. Så vi skal gå gjennom litt av innpakningen her oppe. På linje 40 så har jeg bare en lenke for å starte opp helt på nytt. Det er rett og slett en lenke tilbake til skriptet som viser siden på nytt for å nullstille det, rett og slett. Det liker jeg å ha med. Og så har jeg, siden det her skulle bare være rammeverket, så sier jeg at hvis jeg har flere kommet til et steg som er mer enn antall spørsmål, da er jeg ferdig. Det er ingen som får lov til å svare på spørsmålet her, men da er jeg ferdig, så da skriver jeg ut ferdig. Hvis ikke jeg er ferdig, så skriver jeg ut for min egen del at det her er vel gjeldende steg, er steget, og så er det vanlig form action. Og jeg bruker method get bare for å se det i URL-en. Det er nok finere å bruke post her. Ikke sant? Men whatever. Og så lovte jeg egentlig å ha enkel kode her for dere, men jeg kan jo være litt brukervennlig også. Så alle de her to, de skifter mellom enten neste spørsmål, unntaget når jeg er på siste, da sier jeg fullfør. Men knappen er jo den samme, ikke sant? Det står submit og name next. Men på det siste spørsmålet så sier jeg fra til brukeren at ok, nå fullfører du undersøkelsen. Sånn som du er vant til. Du har svart på alle spørsmålene. Vil du sende dette inn? Ikke sant? Ja, det vil jeg. Og så har jeg da tilbake-knappen. Den må jeg passe på å vise. Ikke på første steget, for jeg har ikke noe spørsmål null. Men for dere da, så er det egentlig bare den der 52 jeg ba om. At du kan gå til neste spørsmål. Så hvis vi kjører den koden her, så har vi den start på nytt lenka, og gjeldende steg. Og så har vi knappen min, neste spørsmål, neste spørsmål, neste spørsmål, ferdig. Fordi at jeg hadde 3 spørsmål her oppe. Start på nytt. Og jeg har debugging på, så jeg printer get-variabelen under. Så første gangen så er det en 1. Og next er neste spørsmål. Og ja. Det eneste, så det denne her gjør, det er at den tar vare på hvilket steg vi har hatt tidligere. Og så øker den med 1 hvis vi går tilbake. Bare for å se at, oi, det virker faktisk å gå tilbake også. Det gjør faktisk det, det er ikke verre enn det. Men det som er ulempe med å gå tilbake er at da må du tenke litt annerledes når du skal lagre. Så jeg skal vise dere det. Men det er klart, jeg trodde jeg hadde klippet ned den koden her litt mer. Beklager det, men det er også noen ideer her som er gode. Linje 29, ha en eller annen test for å finne ut om skjemaet er sendt inn eller ei. Lagre resultatet av det som en variabel som er sann eller usann. Du bestemmer selv om det er knappen, eller om det er en verdi i skjema, eller hva det er. Men du må bare velge et eller annet. Så jeg brukte step. Jeg lager hvor mange spørsmål jeg har, og så øker eller minker jeg steget mitt, og så skriver jeg bare ut. Her på linje 46 så skriver jeg ut form action og hidden, og neste spørsmål eller forrige spørsmål. Så helt på slutten da, så kommer den debug-greia mi. Så hvis jeg har slått på debugging, og hvis skjemaet er sendt inn, så skriver jeg ut debugging, og så skriver jeg ut get-variabelen. Litt senere i kurset kan vi vise ordentlig debugging, for det er faktisk støttet i Easy PHP. Så kan du gå linje for linje gjennom PHP-koden din, akkurat sånn som Kai Olsen liker å gå linje for linje i Access. Så det kan du faktisk gjøre i PHP. Du trenger ikke drive med sånne echo og print statements og sånne ting, men veldig ofte så kommer du immer langt med det. Men som sagt, det finnes
XDebug kommer med ISO IPAP, og dere kan faktisk slå det på, men jeg vil gjerne vente litt med det. Er dere med på det her? Så trikset er at i linje 47 her, så tar du vare på forrige steg. Og så må du passe på å øke den av og til. Og det gjør du ved å hente den ut fra get-variabelen den forrige gangen. Og det gjør vi her. Så hvis skjemaet er sendt inn, og hvis du har trykt på den neste knappen, så øker du med igjen. Og det her, jeg tror at noe av problemet er at webprogrammering med POP består av to ting. Det ene er POP, og det andre er en forståelse av HTML og HTTP. Og det her, det genererer jo bare HTML-kode. Hvis vi går tilbake på start på nytt. Det her er jo egentlig den HTML-koden som gjør jobben, men den er generert med et POP-skript. Og vi ser at her har vi form action som peker til skriptet vårt, og metoden er get, og input er type hidden med verdi 1, for at det er første steget. Og så er det den knappen som er neste spørsmål. Hvis jeg tar og klikker neste spørsmål, så genereres noen ny HTML-kode. Og da ser dere, hvis vi skrur litt opp, at nå har step blitt verdi 2, lagret i HTML-koden. Og så har vi en knapp som er next, og en som er previous, og så ikke bry dere om debuggingen etter linje 15. Men det er det her som er problemet vårt ofte, at vi glemmer at det POP gjør, er bare å generere HTML. Mens det er HTML-en og HTP som sender informasjonen. Det her, den HTML-koden her blir sendt til nettleseren. Nettleseren viser det til oss. Vi gjør en aksjon, klikker på neste knappen, som sender det tilbake til serveren. Som gjør et eller annet, genererer ny HTML-kode. Så vi kunne gjort det her helt statisk, og lagd så på å si 40 filer, og likevel fått det til på nesten da. Vi hadde ikke fått til å lagre spørsmål, men fått til å stille spørsmål da. Ja. Så når du først har kommet så langt at du har det her oppe, så skjønner jo dere at å stille spørsmålet, det er bare å hente ut riktig fra array her oppe, som jeg kalte, hva var det? Questions. Ok. Så, inni her et eller annet sted da. Spørsmål. Questions. Og da er det bare å hente ut spørsmålet for steg 1. Eller det steget du er på. Vi skal utvide den der litt etter hvert. Ja. Skal vi ta med et linjeskift på slutten der også, sånn som det ser litt, altså en break, en HTML break. Start på nytt. Ja, ja, ja. Hvor var den datte? Inni der, ja. Sånn. Array, questions, step. Må gi posisjon i array 9, om at det. Er jeg blind? Du prøver å skrive ut et tell her. Nei, jeg prøver jo ikke det. Jeg prøver å skrive ut posisjonen til... Men i den posisjonen så er det nytt array. Ja, stemmer det, for jeg gjorde det så avansert, ja. Ja, beklager. Sånn går det, vet du. Ja, ja. Tusen takk for at dere følger med i hvert fall. Jeg sa jo ingenting om det, men jeg gjorde det litt mer avansert enn mange av dere gjorde. For jeg sa jo at jeg skulle støtte to ting. Det ene var vanlig tekstspørsmål, og det andre var en checkboks. Og så kranglet vi litt om en checkboks var bra for ja eller nei, men drit noe i det. Altså, vi skulle bruke en checkboks for å gjøre det enkelt for oss. Så jeg har selvfølgelig et array her.
hvor det ene er teksten, rett og slett hva er spørsmålet, og det andre er hvilken type det er. Så her er tekst, og der er checkbox, og der er en tekst igjen. Og det gjør at jeg har en full fleksibilitet da, til å bytte mellom tekst og checkbox. Så det er klart, når jeg skal bruke det her, så må jeg passe på å hente ut teksten. Hvis ikke, så får jeg helt klart et array, så takk for det. Sånn da. Start på nytt. Hva heter du? Neste spørsmål. Bor i Molde? Det var en checkbox, så den har ikke kommet på plass enda. Neste spørsmål. Hvor gammel er du? Fullfør. Ferdig. Og så er neste, for å utvide det her, er selvfølgelig å lage en input-boks som tar imot det her. Og der er det, eller egentlig at, ja. Foreløpig så skal jeg bare si at typen er tekst der, ok? Og så kan vi gjøre litt noe mer av det etterhvert. Name, ID. Og så value trenger vi ikke fylle inn, for det her er et spørsmål vi ikke har stilt før. Så vi lar det være med det. Så hva skal name og ID være? Og da tenkte jeg i mitt hode at det er lurt at det navnet markerer hvilket spørsmål vi faktisk svarer på. Det kan være veldig hendig. Vi kunne jo bare sagt at navnet var answer og answer. Så uansett hvilket spørsmål vi stiller, så sier vi at svaret lagres i variabelen answer. Og det funker det, men det gjør koden litt mer tungvint. Men la oss nå bare se om det her går omtrent sånn som vi vil. Hva heter du? Hans, selvfølgelig. Bor i Molde, ja. Jeg har glemt å slå på støtten for checkbox, og jeg er fortsatt 39, enn så lenge, fullfør. Ok, så det funker i alle fall. Vi genererer den boksen, og vi ser her oppe i adressen at det står answer er lik 39. Det var det siste jeg svarte på. Men når jeg skal hente ut det der da, i POP-skriptet mitt senere, så vet jeg ikke hvilket spørsmål jeg har svart på. Egentlig. Men jeg vet hvilket steg jeg er på, men det gjør det litt sånn unødig vanskelig for oss. Så her anbefaler jeg at vi gjør noe. Her kan du enten si at bruke array-syntax, eller bare si en underscore og så nummeret. Og hva er det vi svarer på? Jo, vi svarer på spørsmål step, ikke sant? Spørsmål 1, spørsmål 2, spørsmål 3. Hvis vi nå ser på debuggingen her nede, så ser du at answer 1 er hans. Answer 2 er ja. Aha. Og answer 3 er... Så nå ser du at hvis vi bruker det her, så blir det himla vanskelig og enkelt å hente ut svaret våre. For det var spørsmålet. Så skal vi hente ut tidligere svar. Og siden vi ikke har lært om session, og ikke har lært om cookie, så er det eneste vi har, det er å lagre det som en hidden input. Det har dere heller ikke lært om da, men whatever. Vi kan kopiere denne linjen her oppe. Input hidden, name, answer underscore et eller annet. Value, ja det er ikke klart enda. Og ID er også answer et eller annet. Men vi skal jo, hvis du i hvert fall har et skjema som går fremover, så skal du lagre alle tidligere spørsmål, ikke sant? Eller svar. Så da må du ha forløke. For å klare å lagre alle. Alle de svarene som du har hatt frem til så langt du har kommet, de må du lagre. Og det skal du gjøre til i er mindre enn steget ditt, og i må øke med 1.
Ja. Hvorfor setter man til min eller i? Ja, det... Som tar med seg systemet. Ja, det får vi nå se på etter hvert. Husk på at det du skal lage... Jeg tror jeg har gjort det rett, men vi kan godt diskutere det litt. For på linje 50 her så stiller vi spørsmålet. Og vi stiller det spørsmål step, altså spørsmål nummer 5 for eksempel. Da har vi svaret på alle spørsmålene før, fra 1 til 4. Altså fra 1 til mindre enn 5. Så jeg tror det blir riktig. Men jeg, altså, når jeg sitter og skriver kode, så er jeg litt raskere enn dere, men jeg også gjør feil, så vi må jo bare prøve. Av og til så er koden litt annerledes enn logikken inni hodet vårt der. Så da må vi lagre i. Og så er det verdien da. Så hva er verdien? Value er lik et eller annet. Jeg skal bare gjøre det sånn for å slippe å ha det så veldig stygt inni her. Det kan av og til være greit å trekke ut det man skal putte inn, sånn som du ser helt tydelig hva jeg henter. Ja, hvor kommer den fra? Jo, den kommer jo fra get-variabelen, fra forrige gang du sendte inn skjema. Så verdien, det er get. Og hvor kommer den fra? Jo, fra answer. Ja, hvis vi skal holde det helt likt, da, så kan vi gjøre sånn. Answer underscore i. Det var det forrige svaret du lagret. Og det har du tilgjengelig der. Det kommer i get-requesten. For det så dere jo faktisk også. Når jeg tråkket igjennom, så ligger jo answer 2 der. Og den er tilgjengelig som en get hvis jeg bruker get på skjemaet mitt. Svar for alle tidligere spørsmål. Så første gangen skjemaet kjøres, da er det for i starter på 1, men så skal være mindre enn 1. Da er det ingenting å lagre, og det er helt riktig, for da har du ikke svart på noen spørsmål. I andre steg, da stiller du spørsmål nummer 2, og du lagrer svaret på spørsmål nummer 1. I tredje steg, så stiller du spørsmål nummer 3, og du lagrer for spørsmål nummer 1 og 2, og så videre. Koden er litt sånn, det mangler litt sånn isset og empty og sånn, men det burde funke det her. Ok, så answer 1 er der nede. Hvis vi ser på, ja, skal ha med noen linjeskift her kanskje, inni så koden blir litt lettere å lese. Ha med et linjeskift der og der. Det er bare for at HTML-koden skal bli lettere å lese, det er ingenting med... Så vi starter på nytt, vi klarer det. Hans, neste spørsmål. La oss se hva som er generert. Ok, her kommer inputen for å stille spørsmålet på linje 13. Og så kommer på linje 14 det som er svart fra før. Ok, den hidden, answer 1, value Hans. La oss gå et steg videre. Hvor i Molde? Noen gang så er ikke sjekkboksen på plass. Neste. Ser dere her nede at det ser ut som det funker bra. Answer 1 er der, og answer 2. Ser vi på HTML-koden, så ser vi på linje 14 at det er answer 1. Og på linje 15 er answer 2. Og så fullfører vi på gammel 39. Og da er vi ferdig. For nå har vi ikke... Vi ser her nede at vi har alle svarene våre, men vi har glemt å skrive det ut. Så la oss gjøre det. Så det må vi gjøre i stedet for å si at vi er ferdig, så skriver vi ut. Og da kan vi bruke enten en for-løkke eller for-each. Og for-each. Questions. As key. Og question. Der kom det med noen litt rare. Ok, og grunnen, altså det er en god grunn til at jeg ber dere lage en spørsmålsmatris øverst her.
Det er fordi at det kapitlet handler om skjema og matriser. Og da må vi bruke den matrisen etterpå da. Og det gjør vi når vi skal skrive ut alle spørsmålene. Og legg merke til at den gangen her så velger jeg å skrive ut alle spørsmålene. Jeg bryr meg ikke om hvilket steg vi er, for vi er ferdig. Og jeg bryr meg ikke om å sjekke om det er svar eller sånne ting. Jeg tar utgangspunkt i spørsmålene og løper gjennom de. Og det jeg vil ha, det er indeksen, det er keyen, altså 1, 2, 3 og så videre, og så selve spørsmålet. Ekko. Jeg trenger ikke ha med de der. Question, og nå husker jeg at jeg måtte velge ut teksten. Og så kolon. Og så svaret. Og den ligger i get answer underscore indeksen som nå er key. Så nå skal vi ha med noe litt rande sånn her, og så en sånn for at det skal se fint ut. Og der har vi alle svaret, gutt. Question, og så kolon, og så svaret. Du kan selvfølgelig lage det her lekkert og fint og hva du ønsker, men det her er hovedideen. Og nå sier jeg at det der er lagret, så når jeg bare sender skjema på nytt med en gang, så får jeg det faktisk opp. Så jeg slipper å kjøre gjennom alle stegene, men jeg skal gjøre det. Bare se på resultatet her, så her er det. Hva heter du? Kolon Hans. Bor du i Molde? Ja. Gammel er du? 39. Så for å overbevise dere så kjører jeg det bare en gang til i full fart. Vi ser at i hiden er det sånn som vanlig, alt er i orden. Fullfør. Og så løper den gjennom spørsmålene dine. Så essensielt så har du en for each-løkke for å løpe gjennom alle spørsmålene dine. Og her nede så har du en for-løkke for å løpe gjennom alle tidligere svar. Og hvis dere klipper vekk alt det her fiksfakseriet mitt med at du har en back-button og at du har en fullførknapp i stedet for neste, og hvis du lar være å ha de innrykk-greiene og dille som jeg har, så er det her veldig lite kode. Men den er litt kryptisk, jeg er enig i det. Oppgaven er ikke enkel, men det her må dere på en måte skjønne. Det her er en sånn, som sagt, kombinasjon av POP og HTML-HTTP. Men det er jo noe som mangler her, jeg er jo ikke helt fornøyd. For hvis vi går tilbake, så har vi jo glemt svaret våre. Det er jo kjempeteit. Hans, neste spørsmål. Og så hvis jeg går tilbake, så må jeg fylle det inn på nytt. Det er jo ikke veldig brukervennlig. Så vi må prøve å få fiksa det også. Hvis du trykker bare på neste spørsmål, blir blant på den, så tar han til å regne. Ja, for du har ikke fylt den inn, ikke sant? Og når du sender den inn tom, så skriver du på en måte over det du lagret tidligere. Husk på at alt det vi lagrer nå står i nettadressen her oppe, fordi at vi bruker get. Hvis du hadde brukt post, så hadde det vært i kroppen til requesten, og du kunne sett på det med utviklerverktøy, F12 og bla bla bla. Så hvordan lagrer vi forrige svar? Jo, vi gjør bare sånn som det her. At hvis ikke empty, altså hvis det er et ikke tomt svar fra tidligere, så bruker vi det. Og det svaret er jo noen gang fra get answer. Og nå er vi på step. Så hva sier jeg her? Jo, jeg sier at hvis det finnes en get-variabel som heter answer underscore det steget vi er på, for eksempel steg 5, og hvis den verdien ikke er tom, da har jeg lyst til å ta vare på den. Så da sier jeg value er lik, og så orker jeg ikke skrive det på nytt, så da else value er tomme strengen.
Da slipper jeg at POP klager over at jeg ikke har satt variabelen og sånn. Og da kan jeg faktisk i den her, hvor jeg stiller spørsmålet, si at value er lik value. Det er, ikke sant, hvis det her spørsmålet har blitt svart på tidligere, så kan jeg like gjerne ta vare på det. Bare pass på at jeg er lagret. Vi starter på nytt. Ja. Forrige spørsmål. Jeg skrev jo feil, til og med. Fantastisk artig. Åh, nei, men jeg skal jo ha fullt navn. F. Og så kan jeg holde på sånn. Og det er veldig enkelt å gjøre det litt mer brukervennlig, men du må på en måte skjønne at det du har svart på før, det lagrer du som input i den, og da er det tilgjengelig for deg via enten get eller post-variabelen hvis du bruker post-skjema. Nå skal vi stoppe et bittelitt øyeblikk, og så skal vi gjøre sånn som det her. Så sier vi at svaret mitt er sånn. Og så fullfører jeg undersøkelsen. Ser dere at ja ble veldig stort. Og det er fordi at vi har skrevet et vanvittig usikker kode. Det som vi har gjort, og som jeg sender ut som løsningsforslag, må dere aldri noensinne finne på å gjøre. Det er akkurat sånn som at dere ikke kan stole på en cookie. Dere kan selvfølgelig aldri stole på det som folk skriver inn i skjemaet. Så du må bestemme deg for hva slags type input er det her. Og det her er spørsmål som bare er, det skal være tekstsvar på. De skal ikke svare med HTML. Og da har vi en fin funksjon som jeg pratet om tidligere, som vi kan bruke for å unngå det her, som heter strip tags. Den tar bort alle HTML-tagger. Så hver gang vi gjør sånne ting som det her, hver gang vi henter ut strip tags. Det kan du gjøre hvis du vet at inputen din faktisk skal bare være ren tekst. Hvis du vil at brukeren din skal skrive HTML, så må du definere hvilke HTML som er lov, og gjøre noe med det. Alternativet til det her er HTML Special Chars. Kanskje vi skal prøve det i stedet for? Ja, vi kunne gjort det. Prøv å se hvordan det ser ut da. Ja, vi gjør det. Vi skal gjøre løsninger med strip tag som et øyeblikk, men vi går opp hit. Så det farlige er når vi skriver ut svaret fra brukeren. Hvis vi sier HTML special chars, altså spesialtegn, så vil den konvertere de spesialtegnene. Så det er jo her i oppsummeringen at jeg skriver det ut. Så hvis jeg nå laster seg her på nytt, så gjør den der at alle spesialtegnene blir kodet, så de bare vises på skjermen. Så i stedet for at det blir tolket av nettleseren, så blir det bare vist. Ser vi på kildekoden, så ser vi at den har brukt HTML entities. Det der er mindre enn, større enn, mindre enn, større enn. Og da blir det ikke tolket. Det der er som sagt en helt fin måte å beskytte på, for da kommer det bare ut akkurat det som brukeren skrev. Men veldig ofte så skal ikke brukeren skrive HTML. Han skal bare skrive ren tekst, og da er det bedre å bare strippe det bort. Så det skal vi gjøre nå. Nå skal jeg ta bort det der igjen. Og så skal jeg skrive strip tags i stedet for. Og så bare laster jeg siden på nytt, og så ser vi at det er det helt borte. Men det som er viktig nå er at her skriver vi det ut, men vi bruker det også her hvor vi henter det inn her. Må vi passe på. Her må vi egentlig passe på noe annet også. Så kanskje vi her faktisk er mye bedre å bruke HTML Special Chars akkurat her. Fordi at du har lyst til å behandle, hvis det er noen som bruker single quotes og double quotes, så vil du at det skal virke. Ja. Og så må du passe på her nede også, at du gjør det samme. Hva er greia? Hva er det jeg egentlig gjør?
Når jeg skriver det ut for visning på skjermen, så brukte jeg strip tags fordi at det skulle være ren tekst, rett og slett. Når jeg skal lagre det i input senere, så vil jeg bare passe på at det ikke ødelegger skjemaet mitt, rett og slett. Jeg tillater at han skriver HTML hvis han absolutt vil, men det skal ikke ødelegge skjemaet mitt. Jeg tillater at han bruker single quotes eller double quotes. Så det der burde holde. Så jeg heter Hans single quote, double quote, F. Og dere ser at det her går helt, helt fint. Og jeg kan si sånn. Nå, i debuggingen min her nede, så har jeg ikke gjort noe, så der vises det som stor. Det er bare på debuggingen. Som viser egentlig en litt artig ting, at debugging kan være utrolig farlig. Hvis man ikke er forsiktig. Hvor gammel er jeg? Jeg er 39. Men her ser du da at jeg er ikke helt heldig her da. Vi har slitet litt grann med en eller annen plass her, hvor vi har mistet det etter den single-quoten, og vi ser at det answer her nede, answer 1 ble lagret sånn. Ok, hvor gjorde vi det hen? Vi har det her. Og da må vi, ok, så den gjorde ikke det vi ville. Hva gjør vi da? Ja, kan vi enten gjøre sånn, holde over, og så kommer det opp at vi skal ha flags, og så videre. Og så, ok, det var litt vanskelig å lese her, så jeg liker å gå på hjemmesiden, altså, det har ikke bedre å lese der. Og kom igjen. Greit. Flags, det forteller hva denne skal gjøre. Og vi skal få den til å faktisk kode quotene våre, for det er det som ikke skjedde. Så her, end quotes will convert both double and single quotes. Yes, det er akkurat det vi vil ha. Så må vi gå tilbake hit og lime inn det. Og det visste den om, supert. Og vi bør egentlig gjøre det samme her oppe også, når vi henter ut det tidligere svaret. Og som dere ser, hvis man begynner å lage løsninger mer og mer avansert, så blir det mer og mer ting å passe på. Ingen som forventer at dere skulle ha det her rett. Og forresten så kommer jeg til å godkjenne mange ting som ikke er helt komplett på den omliggen her. For eksempel har man ikke fått til checkbox, så er det greit. Det er, for den er litt vanskeligere. Jeg skal se om jeg får det til i farta. Skal vi kjøre undersøkelsen på nytt? Skal vi se, linje 55. En dobbelt komma på linje 55. Dobbelt komma, ja, jeg ser. Vi tar han her rare der. Neste spørsmål. Og han er sånn. Ja. Nå ble det litt bedre. For nå er de kodet spesielt. Hvis vi går tilbake og ser nå på HTML-koden, så ser dere at det står ikke en single quote og en double quote her. Det står HTML-entityene. Og det er det HTML special charts gjør. Gjør, ja. Ja, ja. Jeg ser nå at klokka er 11, så det som er spesielt med checkbox da, for å bare ta det. For det første så må du ta hensyn til det når du stiller spørsmålet. Så du må ha en her, if, skal vi se, if question, step, og det var type, hvis den er lik checkbox. Da skriver du til checkbox, ikke sant? Og hvis ikke, så skriver du til den vanlige. Det var den ene tingen, nå orker jeg ikke fylle inn der. Men bare det er greia. Så hvis vi kjører på nytt nå, så vil du se at neste spørsmål som var en checkbox, der kommer ikke inputboksen fordi at jeg ikke hadde skrevet noe kode. Det var den ene tingen. Og så kommer det her nede da, og det er det aller vanskeligste, det er når du skal ta vare på svar for alle tidligere spørsmål. Hvordan, nei der går det faktisk bra, men her inni, hvordan tar du vare på en verdi, det tidligere svaret
for en checkbox. Du kan ikke bruke value. Så da må du gjøre sånn som det her, at verdien din har du herfra. Så if value er lik, er det noen som har fått med seg hva det sendes som? On. On, ja. Supert. Så hvis value er on, da sier du at selected er, eller er det checked? Det er vel checked. Checked er lik checked. Nei, egentlig så gjør det ikke sånn heller. Du sier, ja, jo, det kommer til å gjøre sånn. Og hvis ikke, så er den ikke selected. Og så har du, skal vi ta med den checkboxen da, til slutt her nede. Det er ikke value, men det er selected. Og det her var det aller vanskeligste på hele obligen. Typen er checkbox. Ja, skal vi se om det virker da? Det er jo ikke sikkert. Ja, der ja. Takk. Takk, takk. Sånn. Og så må vi ha en sånn en der. Ja. Poenget er at en checkbox, den har ikke value. Eller verdien der er hva du sender. Så det er hvis du synes at on er teit, så kunne du endre value til å være ja, og da hadde den sendt ja i stedet for. Men for å faktisk krysse av boksen, så må du si at den er checked. Så det var den siste biten som manglet for å ta vare på tidligere spørsmål. Mener jeg da. Der er den. Neste spørsmål. Nå går vi tilbake. Der er den. Hvis jeg tar den bort, går til neste spørsmål. Og så, den der. Nå kommer det jeg sier at jeg mangler litt sånn her empty og isset og sånne ting. Jeg har slurva litt. Og det som skjer her, det var noe som jeg forklarte ganske mange, at hvis du ikke krysser av en sjekkboks, så sendes det ikke inn. Og derfor så er answer 2 ikke satt. Det er rett og slett derfor. Det er sånn HTML fungerer for å spare båndbredde. Så har du ikke krysset av det, så slipper vi å sende det inn. Så hvis jeg går tilbake nå, så ser vi at den ikke er hooket av. Jeg sender den løsningen her på onsdag ettermiddag. Men det er ikke meningen at dere skal komme så langt som det her. Men jeg synes virkelig alle sammen bør klare å stille en rekke med vanlige tekstspørsmål og lagre de svarene fra de tidligere. Om du klarer å gå tilbake, om du klarer å få til checkboxen sånn som du vil, det er ikke så farlig. Men det her handler om generell forståelse av HTTP, HTML og PHP. Jeg stopper her nå, så kan du ta det spørsmålet når denne lagrer.